Du velger den aller enkleste løsningen, Bjørnar Moxnes. Rund baut, dagkontroll hele tiden. Vi lytter til folk som Brox, folk som Yrkestrafikkforbundet, som sier at vi må ha en løsning her, og det er å få kontroll av alle utenlandske vogntog på grensen. Fordi vi nå har dødsfeller på veiene. Vi har altså et transportmarked i Europa, hvor altså billigst mulig sjåfør er forretningsmodellen, et system som Jon Georg Dale her støtter, FRP støtter. Det fører til problemer på norske veier. Det er livsfarlig for folk flest. Hvem som helst kan få 40 tonn vogntog i frontkolonnen. Du må altså ha kontroll på disse vogntogene for å sjekke at bremsen er i orden, at de har vinterdekk og at de også har kjettinger. Og det må gjøres på grensa, og i tillegg til det, for naturligvis har kontroller ved fjellovergangene, men det er altså ikke noen motsetning mot å sjekke dem på grensa, som altså de ikke er for. Og i tillegg sjekker dem med stikkontroller for å få stanset dødsfellene. Og her må også samferdselsministeren ta ansvar og høre på det folk flest sier, og få rydda opp. Å ha kontroll, stikkprøve, fjellovergangene, naturligvis skal vi ha det. Men det koster penger. Klart det gjør det. Og du har jo ubegrenset av det. Så takk. Han bruker 25 milliarder i skattekutt til de rikeste. Der har du penger å trenger.